Det her er utsikten fra balkongen min. Vinteren har kommet. Endelig. Det var en ganske varm desember. Men nå er det januar, og det har endelig blitt skikkelig vinter. Det er ganske kaldt ute i dag. Cirka 20 minusgrader. Jeg har tatt inn putene som hører til utesofaen, for det er nok litt for kaldt til å sitte ute og nyte utsikten akkurat nå. Det hadde vært en fin dag å reise ut og stått på ski, men skiene mine de er fortsatt nede i Sveits. Jeg skal en tur til Sveits og stå på ski neste uke, så jeg har med vilje latt skiene mine stå igjen der. Men det finnes fortsatt ting å finne på her, selv om man ikke har ski på vinteren. Som for eksempel å gå inn igjen i varmen. Litt kaldt å stå på balkongen og bare la kulden komme. Jeg skal faktisk en tur ut i kulden. Når det er så kaldt ute, så må jeg selvfølgelig ha en veldig god og varm vinterjakke. Og en god og varm lue. Og et par handsker. Det er en veldig kald januardag i dag. Helt innledningsvis i videoen så sa jeg at det var ca. 20 minusgrader utendørs. Men jeg sjekket termometeret før jeg dro ut. Og det viste faktisk hele 28 minusgrader. Eller 28 blå, som man også kan si på norsk. Dersom man er lat og vil korte ned på ordbruken. Det er mye is på Vangsvannet. Det er nok ikke snakk om veldig mange dager til det er mulig å stå på skøyter der. Akkurat nå så går jeg her langs gaten på fortauet, gjennom Voss sentrum. Jeg er på vei mot togstasjonen, hvor jeg skal ta toget til Bergen. Togstasjonen på Voss ligger i gåavstand fra leiligheten hvor jeg bor. Det tar meg ca. 10 minutter å gå til togstasjonen. Det er noe jeg setter stor pris på, siden jeg bruker toget mye til å komme meg rundt. Dette toget kan ta meg til Bergen veldig enkelt. Men det kan også ta meg helt til hovedstaden vår, Oslo, på ca. 5 timer. Voss er en bygd på Vestlandet. En ekte vestlandsbygd. Når noe er en bygd fremfor en by, så betyr det ofte at stedet ligger mer ut på landet, og at det ikke er så sentralt. Dette er ikke tilfellet med Voss. Selv om Voss er en bygd, så ligger bygda veldig sentralt til. Men togstrekninga mellom Oslo og Bergen er ikke alltid med på å gjøre bygda sentral. Togstrekninga her heter Bergensbanen. Og det er vel faktisk den mest upålitelige løsningen for offentlig transport i hele landet. Kanselleringer, personellmangel, signalfeil er bare noen av de daglige utfordringene man kan møte når man skal reise med Bergensbanen. Selvsagt er dette frustrerende. Det har skjedd at jeg har tatt bilen til Bergen fremfor toget, rett og slett for å unngå usikkerheten. Det har også skjedd at jeg har tatt bil til Bergen og deretter fly til Oslo, rett og slett fordi det tidvis er billigere enn å ta tog direkte til Oslo. Forstå det den som kan. Men jeg tror utfordringene med tog i Norge er noe som går igjen i flere europeiske land. At det generelt er veldig dyrt og upålitelig. Men i dag er ikke en sånn dag. I dag fungerer toget som det skal. Og jeg ankommer Bergen ca. 1 time og 10 minutter etter avgang fra Voss.
Så i dag er toget i rute. Ingenting å klage på i dag, altså. Toget ankommer stasjonen i Bergen, og jeg går ut på perrongen. Jeg har en avtale hos et mobilverksted om 20 minutter. Så jeg går direkte mot bybanestoppet utenfor togstasjonen for å finne en bybane som går mot bydelen som heter Kronstad. Jeg har hatt mobilen min i noen år nå, og batteriet begynner å bli ganske dårlig. Derfor må jeg til Kronstad for å finne en sertifisert reparatør. Slike ting finner vi ikke på Voss, og derfor må jeg av og til ta turen til Bergen. Jeg ankommer Kronstad midt i rushtiden, og det er lang bilkø. Bergen er ikke akkurat en by designet for å kjøre bil i, spesielt ikke i nærheten av sentrum. Derfor foretrekker jeg å ta tog til Bergen når det er mulig. Så nå er mobilen min inne til reparasjon. Jeg fikk beskjed på å komme tilbake om en time, da skulle den være ferdig. Så akkurat nå så går jeg bare en liten runde rundt i nabolaget her. Faktisk en liten mimrerunde. Det var nemlig i nabolaget her jeg bodde, når jeg bodde i Bergen, før jeg flyttet herifra. Så jeg har ikke vært her på en stund. Det er litt artig å være tilbake. Litt kult å se tilbake på hvordan det ser ut her. Bak der så har vi det fjellet som heter Ulriken. Verdens høyeste fjell, ifølge bergensere, som er stolt av byen sin. Når jeg bodde her i Bergen, så var jo det mitt Mont Salève. Det var dit jeg gikk når jeg hadde lyst til å komme meg ut og ta meg en flytur. Det var ganske luksus å ha det fjellet bare 20 minutter fra inngangsdøren. Jeg benytter muligheten til å gå forbi mitt gamle borettslag. Et relativt nytt borettslag i denne bydelen. Når jeg flyttet inn her, så var jeg den første som bodde i leiligheten jeg flyttet inn i. Det er alltid litt rart å være tilbake på steder hvor man har bodd tidligere, og se tilbake på tidligere kapitler og epoker i livet. Alt ser gjerne helt likt ut. Likevel er det så mye som plutselig er annerledes. Her har vi Solheimsvatnet. Ikke like stort som Vangsvatnet, men en fin liten dam å ha i nærheten av der man bor. På kvelden så brukte jeg å gå en runde eller to rundt vannet her, før jeg la meg til å sove. Det begynte å bli litt is på vannet her også, men det ser fortsatt ut som at det er litt for tynt til å kunne stå på skøyter. Men det er nok ikke mange dager igjen nå, før det er mulig. Jeg tror nok at mobilen min er ferdig på verksted nå, så jeg får begi meg tilbake til verkstedet og hente den. Deretter skal jeg spasere inn til sentrum for å ta meg av neste ærend. Du skjønner, håret mitt har vokst ut igjen, så det er på tide å klippe seg. Da har jeg hentet mobilen på verkstedet, så for 700 norske kroner så kan en 4 år gammel iPhone bli nesten like god som ny. Så da slipper jeg å kjøpe en ny mobil på en stund, forhåpentligvis 4 år til. Vi får se. Nå skal jeg bevege meg innover mot sentrum, så da tenkte jeg å ta dere med på en liten byvandring. Jeg spaserer nå fra Kronstad og tilbake til sentrum via bydelen som heter Solheimsviken. Det er utrolig fint å gå langs kaien her, både på sommeren og på vinteren. Her i Solheimsviken finner vi veldig mange båter, og faktisk så er det veldig mange av disse båtene som er bebodd året rundt. Her i Solheimsviken så finnes det fasiliteter på land som gjør at man ellers klarer seg fint med det man har i båten.
Og de som drifter kaien, tilbyr også veldig gunstige kontrakter for langtidsutleie. Så her finnes det et stort samfunn med folk som bor i båt på heltid. Jeg kjenner et par stykk som lever på den måten. Og det ser jo på mange måter veldig herlig ut. Solheimsviken er jo et sted med svært god beliggenhet. Og det å bo i båt må jo by på en viss frihet. Men helt sikkert noen begrensninger også. Jeg tror definitivt det er fordeler og ulemper med det. For å komme meg til sentrum må jeg gå over denne broen. Lille Puddefjordsbroen heter den. Men det tar nok litt tid. Det er nemlig en båt som vil passere, som vi ser her. Når en båt vil passere, så løfter broen seg opp for å la denne seile under. Dette tar en del tid, så her blir vi nok stående drøyt 10 minutter. Det er ikke akkurat ekspressfart på broen. Men det er heldigvis en fin kveld, og en nydelig utsikt. Det finnes verre steder å stå og vente på at en bro skal legge seg ned. Når broen endelig har lagt seg ned igjen, har det bygd seg opp store køer på begge sider. Det kan nesten se ut som 2 saueflokker endelig blir sluppet ut på hver sitt beite. Mange bergensere som går målrettet mot sitt neste gjøremål i livet. Nå har vi ankommet Nygårdsparken. En veldig koselig park i Bergen. Den har i hvert fall blitt det på de senere år. For noen år siden så var denne parken kjent som Europas største åpne russcene. For ca. 10-15 år siden så hadde tunge kriminelle miljøer og rusmisbrukere inntatt parken og gjort det til sitt oppholdssted. Nygårdsparken ble derfor nærmest til et no-go-område. Det var i hvert fall ikke et sted som var trygt. Og at lille Bergen by skulle bli arena for Europas største russcene, sier sitt. Renovering av parken er dokumentert gjennom en gammel episode av programmet Insider. 600 kroner! 600 kroner! I 2015 ble parken stengt og renovert. Etter dette har det igjen blitt et veldig hyggelig sted for lokale folk og for turister. Men problemet som var der i utgangspunktet, forsvant ikke. Det flyttet seg bare til en annen bydel. Men man kan trygt si at Bergen oppleves som en mye tryggere by etter at man stengte Nygårdsparken for renovering. Nå er vi ute av Nygårdsparken og har ankommet Nygårdshøyden, en av de eldste og mest sjarmerende bydelene i denne byen. Her kan man oppleve veldig fin, gammeldags og tidløs arkitektur. Det er nesten en skam at man ikke bygger på denne måten lenger. Her på Nygårdshøyden finner vi også den kjente Johanneskirken. En stor, rød kirke som er godt synlig fra flere steder i sentrum. I dag er den under renovering. Derfor kan vi ikke se den så godt. Men her er den i hvert fall, bak alle de platene et sted. Jeg er nå straks i sentrum, og jeg begynner å bli sulten. I dag kjenner jeg meg fysen på noe asiatisk hurtigmat. Jeg går derfor i bestemt fart mot en restaurant som heter Asian Street Food. Jeg har fortsatt en drøy time igjen før jeg skal til frisøren. Så litt mat nå, det passer perfekt. Det ble ingen filming fra inne på restauranten. Den var stappfull. Masse folk. Det var bortimot umulig å finne seg en sitteplass. Men
Jeg fikk meg et måltid og ble ganske mett. Men det ble ingen filming. Det er litt flaut å filme i offentlighet. Jeg har jo ikke lyst til at folk skal tro at jeg er en vlogger eller noe sånt. Utrolig stille og fredelig i Bergen i dag. Ikke mye folk, ikke mye biler, ikke mye støy. Det er sjeldent. Med litt mat i magen går jeg nå mot mitt neste og mitt siste ærend for dagen. Frisørtimen som jeg har booket. Jeg kjenner at det skal bli veldig godt å få av seg litt hår på toppen. Jeg synes personlig at håret mitt begynner å bli litt langt. Ok, da er jeg ferdig hos frisøren. Så da er jeg presentabel igjen. Ser ikke ut som en uteligger. Neste tog til Voss går om en halvtime, så jeg tenker det er enklest å bare begi meg mot togstasjonen og komme meg hjem igjen. Frisøren min i Bergen har salongen sin ganske nærme togstasjonen. For noen vil det kanskje fremstå rart at jeg drar til Bergen for å klippe meg, fremfor å bare finne en frisør på Voss. Men for meg er det veldig logisk å gjøre det slik. Jeg kjenner frisøren min i Bergen godt. Jeg har gått dit i flere år nå, og resultatet blir alltid veldig bra. Frisøren min i Bergen er også en gammel barndomsvenn, og vedkommende driver sin egen bedrift. Så det er alltid hyggelig å benytte den anledningen til å catche opp litt med en gammel venn, og samtidig støtte bedriften til noen jeg kjenner. Derfor velger jeg å heller dra til Bergen når jeg skal klippe håret mitt, selv om det naturligvis tar litt mer tid enn om jeg bare skulle gjort det på Voss. På togstasjonen kan man kjøpe billett fysisk på en automat. Man kan selvsagt også kjøpe det i en app. Jeg foretrekker derimot å kjøpe billetten på automat. Det er fordi det ofte er dårlig dekning på togstrekningen mellom Bergen og Voss. Det kan by på litt problemer når konduktøren kommer for å se billetten. Men ved å heller kjøpe billetten fysisk, så kan jeg enkelt spare meg 30 sekunder av livet mitt. De sekundene kan jeg bruke på å nyte utsikten i en mørk tunnel, fremfor å prate med konduktøren. En vinn-vinn-situasjon der, altså. Please have a look at the safety instructions and please hold your ticket ready for inspection. On behalf of we and the staff on board, we wish you a pleasant journey. The next station is Voss. This is our final stop. Turen tilbake til Voss gikk ganske så knirkefritt. Så jeg var veldig heldig med togturene mine denne dagen. Togene fungerte som de skulle. Stort sett gjør de jo det. Men du kan også risikere å være ganske uheldig. Dersom du skal reise med tog i Norge, så er det et godt tips å ha en god reiseforsikring, dersom uhellet skulle være ute. Det er mye kaldere på Voss enn i Bergen. Denne bygda ligger lenger inn i landet, mens Bergen ligger ganske nærme havet. Så temperaturforskjellen kan være enorm. Man pleier å si at når det regner i Bergen, så snør det på Voss. Derfor er dette mer et sted for ski og friluftsliv. Noe jeg skal vise frem litt mer i fremtidige videoer. Da er jeg omsider kommet hjem igjen etter en liten tur til Bergen for å fikse et par ærender. Så nå blir det en rolig kveld. Jeg trenger å pakke litt. I morgen skal jeg på jobb igjen. Så det blir en rolig kveld og litt pakking og bare forberedelser til i morgen. Ganske fornøyd med hårklippen. Frisøren min i Bergen gjør en god jobb som alltid. Denne frisyren har jeg hatt i ganske mange år nå. Jeg begynte å klippe meg sånn her når jeg var 19. Så kanskje det er på tide å prøve noe kjempedristig neste gang. Kanskje jeg skal prøve meg på en møllet. Hva synes dere om det? Skal jeg prøve meg på en møllet neste gang jeg klipper meg?
Hadde jeg passet i en møllet? Sannsynligvis ikke. Uansett, det var alt for i dag. Takk for at dere har sett på, så ses vi snart i en ny video. Ha det bra!